Hallo folkens, Henrik her. Dette er bare en liten sånn oppdatering om at jeg kommer til å ha min første stream snart. På grunn av at jeg hadde tenkt å lage Let's Play av det nye Ratchet & Clank-spillet. Den der rebooten eller reimagination eller hva man skal kalle det. Så jeg lagde første episode av den, men den er blitt blokkert over hele verden. Og det står inn på YouTube-systemet at hvis det skjer en gang til i løpet av de neste 30 dagene, så får jeg en strike på kanalen min. Og det har jeg ikke lyst til å riske, så derfor blir det ikke noe av denne Let's Play-serien på YouTube. Men jeg tenkte at jeg heller skulle bare ta og streame spillet. Streame gjennom hele greiene. Antageligvis blir det over 2 dager. Og da tenkte jeg ikke denne helgen, men neste helg. Så lørdag 7. mai. Da tenkte jeg å streame. Og så tar vi liksom resten av spillet da 8. mai. Hvis det er noe til overs. Jeg kommer tilbake med mer nøyaktig tid på dagen da jeg vil starte. Men dette er i hvert fall planen. Så hold kalenderene deres åpen, folkens. For Henrik spiller Ratchet & Clank 2016. Det nye spillet, The Movie, The Game, et eller annet. Så ja, stay tuned for første stream. Den vil, sånn by the way, foregå på Twitch. Jeg har en kanal som heter Henrik McFlyboy. Skal vi se... Så ja, her vil han foregå. Så sånn er det. Det ligger også en link her på kanalen min. Så ja. Så jeg håper å se dere der. Det blir kjempekos. Det blir blind let's play. Nesten blind. For jeg har allerede spilt inn 4 episoder. Men den delen av spillet må jo nå spille på nytt. Siden jeg skal spille mens dere ser på og sånn. Så ja, det blir spennende. Så stay tuned, folkens. Jeg håper å se dere der. Ha det bra.